Den tidligere politimannen Erik Jensen. Erik Jensen. Erik Jensen. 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 Tiltalt for å ha hjulpet til med å smugle flere tonn hasj inn til Norge, samt korrupsjon for flere millioner kroner. Erik Jensen en av norsk politiets mest betrodde tjenestemenn. Når politiledelsen trengte å rydde opp, så var det Erik det brukte. Nå jeg også en sånn dialogens mann. Jeg prater med veldig mange miljøer. Han sto. Jeg stand den kriminellen nærmere enn sin egen kollega. Faktisk er det. Es ist eine der unglaublichsten Kriminalgeschichten unserer Zeit.